Så før den videoen her starter, så kommer det et lite annonseinnlegg i samarbeid med Blokk Vatn og Jarl Magnus Riiber. Fordi jeg har laget en serie hvor da Jarl skal teste ut forskjellige yrker da, i samarbeid med Blokk Vatn, som da er et firma som bygger boliger. Så den første episoden handler helt enkelt om at Jarl skal teste å være administrerende direktør i Blokk Vatn da, altså på kontoret. Han dekorerer rommet med seg selv, for eksempel. Veldig gøy. Og hvis du lurer på hvem Jarl Magnus Riiber er, så har det ligget under en stein. Fordi han er verdensmester i kombinert. Jeg synes egentlig det her er en veldig spennende serie som viser hvordan folk fra et annet yrke eller en annen jobb eller en annen hobby eller hva enn du vil kalle det, liksom prøver ut andre stillinger og andre yrker da. Og det blir veldig gøy. Jeg gleder meg til å se videre hva Jarl kommer til å finne på. Så om du husker å se første episode linket under, og du kan vinne sykt kule premier, så husk at du må melde deg på. Får dere vinne premier, altså hvis dere vinner da, så klart. Men dere kan delta på en konkurranse med sykt kule premier. Da vil jeg bare gå videre til videoen. Velkommen til kanalen, din egen kanal. Takk. Velkommen til ny video, noe vanlig dritt. Vær så god, trykk liker. Liker. I dag så skal jeg ødelegge Tinder-livet til Amalie. Hvordan går egentlig dating-livet ditt? Helt jævlig. Hva gjør du det? Faktisk aldri vært så alene som jeg er nå, så jeg driter egentlig om hva du gjør. Altså, jeg kan love deg at hvis du ikke har lyst til å være alene, så kan vi få til det. Men hvem du kommer til å være med, det tror jeg kan være fort litt sånn ymse mennesker. Roger fra Notodden, for eksempel. Det blir mye Roger fra Notodden, og Geir fra Grimstad. Det er ikke guttene på toppen av hylla her, liksom. Nei. Det er det gromse. Ja, men man kan ikke tulle med de som er på topp heller, for da, det er morsomt å tulle med de som er litt... Er det morsomt å tulle med? Vær litt sånn. De som er litt desperate? Ja. Sånn som du er nå, så du er jo en av de som er desperate nå. Ja, på søndagen. På søndager. Og lørdagsnatt da. Ja, som alle andre. Så søndager da. Ja. Kjenner meg igjen veldig godt der, fordi det er mitt. Det er så gøy å ødelegge andre Tinder. Har du Tinder Plus? Jo, det har du. Jeg har, men du har 10.000 likes! Det er helt sykt. Jeg har også Tinder Plus og hatt det. Jeg er sånn, hvis jeg har 100 likes, så jeg begynner å fjerne dem, så blir jeg fornøyd. Jeg rører dem ikke. Du har 10... Her kan vi velge å vrake mellom alt. Har du... Da følte jeg meg stygg, ass. Nei, men... Åh. Jeg kjøpte Tinder Gold, fordi at da går det mye lettere på Tinder, ikke sant? Ja, det er mye lettere. Men her kan vi se om vi finner noen vi kjenner, da. For da slipper vi å swipe. Nå kan vi bare velge. Her får vi match med alle, men da gjør vi meg sånn på toppen. Og så sier vi ja til alt. Oi. Ja, ja. Han er bartender. Har ikke sett Skam. Vi kan starte å spørre, har du sett Exit? Han her, ja. Det er så slemt å vise bildet til deg, for folk kan ikke se denne her. Men, har en grad i litteratur, liker havregrøt, sci-fi og ganske grei, og så videre. Jeg liker slemme gutter. Jeg er en slem jente. Jeg er slem. Det var vondt inni meg å skrive. Bjørn kommer til å klikke. Ok, her har du fått superlike. Jeg hater når folk gir superlike, det vil jeg ikke like det tilbake. Ok, men da skriver du det. Du gir meg det jeg trenger å skrive da. Jeg hater å få superlikes. Ikke god nok for en vanlig. Han kommer til å tenke sånn, hæ? Mikael, nei, det har jeg ikke. Stille svagt på seriefronten. Dust. Det er faktisk vår kulturarv. Nei, Bjørn er svart. Nei, Bjørn da. Å, Bjørn. Jeg trodde han var en grei gutt. Altså, man skjønner jo hva han tenker, men vi må... Nei, komme deg på en lørdagskveld, der vi skyter mål. Nei, det er skitter. Nei, det er enda verre. Der vi kveler katter. Jeg har fått en nytt kull på 9 kattunger. De trenger kverking. Hvor vondt inni meg bare skriver der. Nei, jo! Faen! Skjerp deg! Ja, jeg liker slemme gutter. Men jeg kaller ikke kverka en katt. Nei. Nå med epleslag. Skreier man epl? Ok, herregud. Det er sånn slemme gutter, jeg. Nerd. Han her er ikke for deg. Nei. Kunne ikke det vært broren til han dulle? Vi spør en andre. Elsker YouTube-kanalen. Ok. Jeg er også en kulturarv. Det er...
Abonner! Dead cat, vær så god. Herregud, du har fått tre nye mens vi har holdt på her nå. Han jobber i NRK! En helt vanlig grisegutt. Skriver virkelig guttene det her? Det er helt ok. Ok, nå har vi sendt meldinger til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gutter, og ingen har svart enda. Han skriver, skjønner ikke hva som skjer. Dra til helvete. dra til legen da. Det var svart, men for faen da. Er du svensk? Det gidder jeg ikke. Han sa han ikke var svensk. Jeg kan prate norsk. Wow! Det er 2019. Ja, men du er ikke bøyd det samme. Jeg vet ikke, kanskje mye. Ups. Det var ikke meningen, ja. Sorry, det er 2019 i meg, ja. Kom deg ut av landet mitt. More boys! Ja, oi. Ja, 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 oi. Oi. Ja, det er trompet. Oi, herri. Hæ? Musikken. Skriver nerd. Oi. Herregud. Ja, vi er ment til by, da. Du er ute på byen, og så er det en sånn som står i hjørnet og kikker. Hello! Ja, det skjer bare med jenter. Ikke utløpende noe seriøst, eller kanskje, vet ikke. Seriøst. Tviler på at det er deg. Nei, du drikker breezer. Ikke breezer. Hva faen? Fake bruker! DM-y. Klapper laksen din. Sef, den heter Børre. Han er sky mot ukjente mennesker. Men! Nei! Nei, nå var ikke det bra! Jo, kjendis! Amalie! Google meg! Mer gutter, let's go! Okay. Nei! Pleide jeg å overse... Jeg har aldri sett rinne hans før, jeg. Girls are like you in Norway. I would never leave. Hey! No! Hva mener du? Jeg kan ikke engelsk. Ble litt redd der. Du er jo så søt. Ja, det var det verste du kunne gjort. Ok, jeg tar ut... Tampongen. Du må gi røde flagg for å sjekke om du virkelig er seriøs. Går du på HK? Går du på NAV? Der da. Ok, oi! Han har ett bilde! Det skulle jo vært kriminelt å bare ha ett bilde. Ja, noen ganger liker jeg å fylle en... Dette er veldig morbid egentlig. Skål med vann, så tar jeg en kattunge. Nei, nei. Putter den under, helt til det slutter å... komme bobber. Ja, det er ganske brutalt. Kjede meg, ass. Åh, du må skjerpe deg, bro! Keen på å ta ut av oppvaskmaskinen din. Hei! Oi, han vet jo at det er deg. Hei, du har glemt å kødde med profilen din! Ja. Du har tre bilder. Oi, du har Amalie Olsen. Ja, fordi det er Facebook, og Olsen er mellomnavn. Åja, det er derfor det står Olsen, ja. Ok, ok. En 20 siden er så riktig. Ok, jeg bytta bare til jeg er bedre enn deg, ja. Men jeg gjorde ikke det, bro. Gamle penger fra en tidligere liv. Han skriver jo bare at meldingen ble sendt to ganger for å få et svar. Sånn at du skal si, nei, den ble ikke det. Du er så gøy! Terrorister. Onkelen min var det. La oss gjøre det samme da. Er det bare én? Ja, er det bare én. Be my bitch. Svarte ja på Karsten. Match selvfølgelig. Nerd. Mion din ga meg hjertebank. Åh, han er sånn cheesy jomfrugutt. Ikke at det er noe galt å være jomfru, men han sier det. Jomfrugutt. Jeg bare skriver det han alle sier, jeg. Du burde ikke hate etter å ha fått det fra meg. Det eneste har... Jeg vet ikke hva jeg skal skrive, jeg bare vet hvor jeg vil starte, men jeg har liksom ikke kommet til målet oppnådd. Er å være en skuffelse foreldrene dine. Add meg på Snap. Nei. Nei, add meg på Snap. Dumb girl from Bode 1-4. Det kan være noe som heter det. Sebastian sendte gift. Åh. Keen på å få maske litt penger på Oslo S. Ok, kort prat, snakkes. Glad i deg. Hva er han sånn? Hei, frøken Olsen. Hva er ditt forhold til pærer? Kunne du rangert dem fra 1 til 10? Hva faen er det for et spørsmål? Jeg bare lurer på hva? Faen, ass. Jeg hater pærer. De er
helt jævlig. Hvordan, Tore, kommer du deg ut av den her? Jeg er egentlig en gutt. De traff ganske bra deg. Tror ikke de er så veldig stolte av meg. Dette er egentlig bare en unnskyldning for meg, for å være grisefrekk mot folk. Han reagerte på meg og putte katter under vann. Noe av det sykeste jeg har hørt, faktisk. Han ble for det. Er du bare her for å fucke rundt? Ha det bra. Hvem er du? Kjendis. Hallo. Ikke sett meg før. Norges beste YouTuber. Blakk. Please, hjelp meg. Ok. Et spørsmål. Hvordan er det å være et vanlig menneske? Nei. Savner det litt, men chill å være kjendis også. Du er fuck, altså. Ja, det er det. Slapp av hjem. Nei, men vi kan robbe folk. Nei. Hva er det med bikkjer? Vi tror at hvis de har en bikkje, så vil jentene mer ha dem. Vi vil ikke ha deg, vi vil ha bikkja di. Hei, det går fint. Hele familien min døde nylig. Hvem da? Men får arv, så det er chill. Caps lock. Ler du av min døde familie? Åja, jeg så ikke det. Det er keeperen. Er du keeper fordi ingen skårer deg? Han her tror jeg er noe fra Bali. Halla, jeg har cash. Halla, jeg har cash. Glad i deg, babe. Du får bli med meg på en date en dag. Er det på Snap om du er interessert? Snuppa. Og så ringer jeg snappen sin. Det var veldig mye bipolaritet i en melding. Ja, det var det. Og jeg skrev bare, og jeg din. Highest in the room. Ok. En øl er det samme som ti for meg. Han er sjef for et partybussleie. Halla. Kan du hukke meg opp med en buss? Skal være russ. Skal være russ. Og så tar vi parentes. Var det i fjor også. Men går om igjen. Bare for å være russ. Hæ? Jeg også! Kan du se i Drammen? Mjøndalen? Ja. Nei, Mjøndalen er ikke Drammen, det er mellom. Krokstad er det da? Krokstad er det? Er det hele elva? Nei, av at du var morsom. Håper i hvert fall ikke du mente at hele tiden din døde. Jeg er død. Det er så mye sykt du skriver, jeg vil bare... Han melder at det er sykt å melde. Stakkars Eivind nå. Altså, så langt, så har du nesten ikke fått noen dates. Nei. Skal vi legge opp Tinder-dating her, eller? Ja. Jeg kan konkludere med én ting. Det er fucked, ass. Det er kjæreslivet ditt. Men, hvis en av meldingene kommer på Tinder-meldinger, da har vi gjort det. Det er drømmen. Jeg tror kanskje den der drug-dealingen, den tror jeg kanskje er mulig. Kanskje du vil melde deg på jakten med kjæresten? Jakten med kjærligheten? Jakten med kjæresten? Kanskje du, Amalie, vil melde deg på jakten med kjærligheten? Jakten med kjærligheten? Ja, du har jo boende går, du bor jo på Ræ. Jeg bor i Tønsberg. Det her fungerer jo ikke i det hele tatt. Du har i hvert fall 10.000 jenter til, da. Nei, gutter. Jeg håper hvertfall dere likte videoen, og abonner på Dennis sin kanal. Linker den under. Der, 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 der. Kjell. Abonner på Amalie Olsens kanal. Nei, det var ikke det jeg mener. Trykk liker! Abonner! Og så snakket vi i neste video. Da er det dårlig lyd. Da er det dårlig lyd. Da er det dårlig lyd.